Ståsted Halden er Halden historiske samlingers nye formidlingstilbud. Du kan bruke din mobiltelefon til å motta lokalhistorie når du vil, der du står. Vi har plassert fotspor, Ståsted Haldens karakteristiske kjennetegn, på noen av byens fortauer. Her finner du også QR-koder. Skann kodene og motta informasjon om bygningen du står foran. Vil du se hvor det finnes innhold? Da kan du benytte karttjenesten. Du får tilgang til kartet ved å besøke halden350.no/stadsted. Trykk deg så videre til ønsket punkt. Du kommer tilbake til kartet for å bla i mer innhold ved å trykke på knappen «Gå til kart» nederst på punktet. Se etter fotspor og gjør deg kjent med byens historie.